Hei! Velkommen til Safari. Kjempekoselig at du kunne se på oss i dag. I dag, Josefine, så skal vi snakke om en bitte liten mann. Hva heter han? Sakkeus. Ja, nemlig. Skal vi se om vi har noen kista? Ja. Ja. Se der, ja. Det er ganske mye oppi der, men du vet hva vi skal ha. Her har vi en Dublo. I dag skal vi nemlig gå inn i fortellingen med å leke Dublo litt senere, ikke sant? Mm-hmm. Sakkeus havner opp i treet til slutt. Og så kom Jesus. Ja, for det er ganske morsomt. Man kan fortelle om Jesus med Dublo. Så dette er Jesus, ikke sant? Mm-hmm. Ja. Men det er jo ikke nå. Nei. Nei. Og jeg tror det er noe som legger egg. Ja. Ja. Skal vi se? Mm-hmm. Over til dyretråkket. I dag skal vi lære om høner. En høne kan legge ett egg om dagen. Hvor mange høner er det? 25. Er det ikke forskjellige? Ja. De kan legge grønne egg og hvite. Egg og brune egg. Sånn at vi høner. Vi har to haner, og han der er sjefen. Er vi her igjen? Ja. Det var en utrolig tøff sang da, ja. Som vi var inne i studio og sang. Mm. Mm-hmm. Og refrenget var sånn. I Sakkeus var en kjeltring, en sleip og liten mann. Men da Jesus skulle velge, så valgte Jesus ham. Historien om Sakkeus. Jeg tenkte at vi skulle gå inn i historien i dag. Mm. Da, så jeg har tatt med Dublo-klosser. Og så ser du, det sitter en mann da, ved et bord der. Mm. Det er Sakkeus, ikke sant? Ja. Hva var det som var jobben han som gjorde at han var sleip? Og liksom? Han tok for mye penger. Ja. Mm. Han hadde en jobb hvor han skulle kreve inn penger, og så juksa han. Ikke sant? Han tok enda mer penger enn han skulle. Og det gikk til han selv, ikke sant? Mm. Ja. Og derfor så var det veldig mange som var glad i han, var det det? Nei. Nei?
Jeg tror egentlig ikke han hadde det så bra, ja. For at det var veldig få som var glad i han fordi han gjorde sånn. Han var nok ganske slem. Mm. Men kanskje vi skal høre hele fortellingen? Mm. Da burde vi lese Bibelen. Vil du finne Bibelen, Josefine? Ja. Ja. For den har vi oppe i kista vår. Der har vi Bibelen. Og så pleier vi å lese i forskjellige bibler, og i dag så har vi en hvit bibel. Og litt gul og svart. Og litt gul på. Oi, der har mamma lagt inn litt, så vi bare legger den ned, sånn. Ja. Og så har jeg lagt inn merke på hvor det er. Flott. Ok, er dere klar til å spille skuespill med Dubloklosser? Ja. Ja. Da kan dere gå fram. Og så kan du, Reimagrete, du begynner med Zacchaeus der. Ok. Og så kommer det mange mennesker som man krever mye penger av. Og da begynner jeg å lese, og så får dere leke skuespill. Han kom inn i Jeriko og dro gjennom byen. Det var Jesus da. Ja. Der var det en mann som het Zacchaeus. Han var overtoller og svært rik. Og han ville så gjerne se Jesus. Men han kunne ikke komme til for folkemengden, for han var liten. Og da var det han gjorde da. Da løp han i forveien, og så klatret han opp et morbærtre for å få se ham på et sted hvor han måtte komme forbi. Og da Jesus kom dit, så han opp. Og så så han opp på Zacchaeus. Og så sa han, Zacchaeus, skynd deg å komme ned, for i dag må jeg ta inn hos deg. Han skyndte seg ned og tok imot ham med glede. Er Zacchaeus kommet ned? Ja. Men alle som så det, de murret og sa, han har tatt inn hos en syndig mann. Men Zacchaeus sto frem og sa til Herren, Herre, nå står Zacchaeus og snakker med Jesus, gjør han det, eller? Ja. Ok. Zacchaeus sto frem og sa til Herren, Herre, halvparten av alt jeg eier gir jeg til de fattige. Og har jeg presset penger av noen, så skal de få firdobbelt igjen. Da sa Jesus, i dag er frelse kommet til dette hus, for også han er en Abrahams sønn. For menneskesønnen er kommet for å lete etter de bortkomne og berge dem. Og så lærte Zacchaeus mye mer om hva det var å tro. Å være snill. Å være snill. Ikke sant? Hva tror dere den fortellingen vil fortelle oss? At man skal være snill og ikke slem og ikke ta så masse penger. Og så, jeg tror alle disse fortellingene i Bibelen, det prøver Jesus å si oss noe med. Og det var en ting med den fortellingen. Og så tror jeg, for det tenkte jeg i hvert fall jeg når jeg hørte fortellingen, at kanskje han prøver å si at han er glad i alle. Mm. Det er viktig å tenke på. Det er det. At du ikke er alene. Mm. Ikke alene. Men alle kan bli Jesus sin venn. Han er foran deg. Ved siden av deg på begge sider, under deg og over deg. Ja. God kveld, dette er nyhetene. Nå er det vår, nå kommer insektene, flue, mygg og fugler. Nå skal jeg fortelle en vits. Den heter Eple- og appelsinvitsen. Ei eple og ei appelsin var ute og gikk tur. Eple sa, hvorfor er det blitt så mørkt? Da svarte appelsinen, det er vel ikke så rart, pæra har gått. Det er viktig å spise fisk hver uke. Da blir du smart. Over til besøk i Tønsberg. Dette er mitt søskenbarn, og han heter Tor Asmund. Og nå skal han fortelle hvilke skoler han går på. Jeg går på Oserød skole. Og så går jeg i første klasse, og så er jeg 6 år. Nå skal vi vise deg et slim. Dette slimet har jeg fått i et Donald.
Nå har det blitt mer og mer slimaktig for hver dag som har gått. Og hva liker du å gjøre da? Jeg liker å spille på data, se på TV og leke og gå på skolen. Hva synes du er gøy på skolen da? Jeg synes det er gøy å tegne, være på SFO og leke med billiardbordet. Hva liker du best på skolen da? Av lekser? Da liker jeg å jobbe med A-boka. Tilbake til studio. Dagens hilsen fra meg. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Nå er nyhetene slutt. Takk for meg. Du vet hva, om en uke så har jeg bursdag. Og vet du hva, selv om jeg er voksen, så synes jeg det er kjempegøy med bursdager og sånn. Og så synes jeg det er gøy å pynte og spise masse kaker, og så får jeg pakker. Det er voksne å få pakker, altså. Og vi synes det er like gøy som barna. Og så har jeg samlet masse doruller. Det høres litt rart ut da når man har bursdag at man har samlet masse doruller, men det har jeg gjort. Og så har vi begynt å male dem. Så hvis du blir med bort til hobbykroken, så kan vi se hva de holder på med, og så kanskje vi kan få laget litt pynt som vi kan pynte med når jeg er bursdag. Da går vi bort til hobbykroken. Blir du med? Sitter de her og koser seg og broderer og strikker. Og jeg har ingenting. Jeg har ikke noe å gjøre, ja. Men du, kan ikke dere vise litt til barna hva dere holder på med? Har du lyst til å vise ditt broderi, eller? Ja. Kan du løfte det opp, så kanskje de greier å se det helt gjennom TV-skjermen? Her er det en katt som jeg har blitt. Har du brodert før? Ja. Det synes jeg ser. Men Josefine, jeg vet at det er første gang. Nå holder du så fint opp. Det er første gang du broderer. Er det litt vanskelig? Og sånn å snu og sånn. Ja, for at man broderer fra den ene siden bort, og så må man snu. Og da er det greit å få hjelp av en voksen sånn med en gang. Ja. Til man har lært det. Du går i andre klasse, ikke sant? Ja. Nå har du akkurat lært å brodere. Kjempestilig. Og så storesøstra di, Synnøve, sitter ved siden av. Synnøve strikker, og du har strikket mye, du. Ja. Og da kan ikke vi få se på garnet ditt og sånn. Altså, det er sånn med masse farger, så blir det streper. Jeg kan godt hjelpe deg, se da. Veldig mykt. Veldig mykt og fint, og så blir det sånn fint mønster. Så trepinner, men Josefine, du også kan strikke, ikke sant? Ja. Men du strikker ikke i dag. Det er veldig greit å ha en voksen litt og hjelpe seg, da. Også en storesøster når man gjør sånn. Ikke sant? Ja. Nå skal jeg hjelpe deg med Grete å snu, for det å snu kan være litt sånn vanskelig, ikke sant? Men du, jeg har bursdag snart, ikke sant? Ja. Og da, dere vet at jeg liker å pynte. Ja. Jeg tenkte at i dag så skal vi bruke vet du hva, det er, blir så mye doruller hjemme. Har dere det sånn? Det blir masse doruller. Og så synes jeg det er litt fint å bruke det til noe, ikke bare kaste det hele tiden. Så en dag som det regnet, så vi kjedet oss veldig, så malte dere masse doruller, og de har jeg oppi her. Se her. Der var det en grønn. Kan ikke du
hjelpe meg å ta opp litt her, Margrethe? Ta med litt litt forskjellige. Så har vi litt forskjellige farger. Og så ser jeg her, er det noen som har begynt å klippe litt sånn tagger på dem. Så vi kan først, har vi en dorull som ikke har malt? Ja. Kan vi vise det? Ja. Og så går det an å, jeg ser vi har en sånn lange nå. Sånn som er på tørkerull også, ganske greit, ikke sant? Ja. Da kan man ha litt sånn lange. Så lurer dere sikkert på hva vi skal bruke, for jeg sa jo at jeg hadde bursdag snart. Bruker det til. Først så maler vi det, ikke det? Det har dere gjort på mange, og så har dere begynt å klippe. Ja. Og så tenkte jeg at vi skal lage sånn, vet ikke hva det heter, skal vi kalle det sånn dopmynt? Nei. En sånn fest. Altså vi skal lage sånn festrems med mange farger. Hvis dere klipper litt mer nå, for dere har klippet ganske mange, så skal jeg finne frem tråd. Vi må finne litt flere. Har du en lapp? Vi har to sakser. Jeg tror vi tar en. Vi kan, du kan ta hva du vil da. Vi har sånn. Det synes jeg er litt fint. Vi kan ha garn også. Det også går an å bruke. Ja. Da knytter dere det veldig da. Skal vi se. Tror vi greier å lage en lang tråd av den her. Eller så garn. Jeg tror vi tar det. Og det, kan du legge den ned, så tar vi bare sånn. Skal vi, den må klippes mer, kan noen gjøre det? Men den her? Den er ferdig. Skal vi ta den inni sånn? Ja, det blir akkurat som en stor perle. Ja, det blir nesten det. Kan du ta oss, så finner vi en ny farge. Ja, gul da. Ja. Ser vi på det? Så det begynner å bli ganske stilig. Og så en grønn. Og så. Det spørs om du må ta den. Ja, jeg skal holde litt lenger ned. Du kan bare ta den innpå, skal jeg holde den stille. Pynte med dorull, vet du. Det er skikkelig fint med strå. Jeg synes den er litt fin, da. Men man kan jo bruke hyssing også. Ja. Mm. Og så kan man henge det hvor man vil. Ja. Hvis man har fest ute, så kan man henge det til trærne. Men vi skal jo pynte, nå skal vi ikke pynte i dag, vi skal pynte om en uke. Men det er lurt å gjøre sånn ferdig, for det tar jo litt tid. Ja, og så klippe disse tennene. Og det kan være litt vanskelig å klippe. Kan du vise, kanskje dere kan vise hvordan dere gjør det? Dere bare, er det sånne trekanter dere lager? Ja. Ja. Og da blir det litt sånn fint på kanten. Skal vi få en sånne bonbon? Ja, det ligner på sånne bonbon. Som er inni? Ja. Sånne små, som er. Er det blå, er det lenge til den er ferdig? Nei, nei. Vi kunne trenge en blå. Vi skulle egentlig ha malt litt flere blå, da. Men det ble... Jeg kan se om vi har flere. Nå er snart ferdig. Nei, ja. Det er den eneste blå vi har. Ja, men det blir fint. Skal vi ta på den blå og den rød, og så kan vi lage flere sånne små. Så sier vi at vi er ferdig. Ikke sant? Hvis vi får den ferdig på de to. Og så må vi binde rundt på, for de detter jo av, ikke sant? Så vi må binde sånn rundt på slutten. For ellers så vil jo alt dette. Ja, vi gjør det. Vi må gjøre det. Så fester du på der, så kan jeg feste den nederste her, kan jeg feste. Sånn at den ikke detter av. Da knyter jeg rundt her. Sånn. Oi. Ja, nå er det. Litt vanskelig. Ja, det kan være greit å hjelpe voksne opp. Fordi å knyte rundt sånn er veldig vanskelig. Ja, men storesøster også er ganske greit. Ja. Ja. Eller storebror, eller onkel, tante. Eller. Ja. Sånn. Ja, du kan klippe den nå. Vi begynner med den her, og så, nå skal vi se, det ble jo ganske fint, ja. Og så vet du hva man kunne egentlig, man kunne knyte mellom hver også, kanskje det hadde blitt stille. Ja. Altså det var sånn knute mellom hver, så hang det ikke så løst. Jeg kan knyte den sånn. Ja. Så det, det kan du lage akkurat sånn som du vil. Kan du bare bruke fantasien, ikke sant? Da er vi nesten ferdig da. Ja. Ja. Det har skjedd ganske mye fint i dag, og du er jo så flink til å brodere. Ja. Ja, akkurat begynt å brodere. Mm. Og så har vi hørt fortellingen om Zacchaeus. Ja. Hva skal vi si til alle de barna som sitter der nå da? Ha en god kveld.
Ja, og så kan man... Og så må man huske på at Jesus er glad i deg akkurat som du er. Ja. Ja. Ja, er ikke det bra da? Mm. Ja. Og du har tenkt å brodere litt mer i kveld, eller? Ja. Ja. Kjempekoselig at du hadde tid til å se på oss i dag. Da ses vi kanskje om en uke, da. Ha det bra! Ha det!